I dag har vi fornøyelsen av å snakke om sørlandsk ingeniørutdanning. Og dette er da et opptak i serien som gjelder utvikling av utdanningene på Sørlandet. For så vidt alle de høyere utdanningene. Og det er naturlig da å begynne med ingeniørutdanningen her i Grimstad. Og her har vi da the grand old man i sørlandsk ingeniørutdanning, Einar Grude, som jeg kjenner, og distriktshøyskolen kjenner gjennom veldig mange år, og som har spilt en stor rolle når det gjelder utviklingen av sørlandsk ingeniørutdanningen. Og denne serien, den heter Agderkultur, og den er da et ledd i Agderkulturen når det gjelder de forskjellige utdanninger, og når det gjelder forskningen, og når det gjelder profiler. Og når det gjelder profiler, så er det menneskene det gjelder. Vi har veldig mye arkivstoff. Det er ofte tørre data. De gir ikke uttrykk alltid for det som ligger bak papirene. Og da i serien Agderkultur, som er et ledd i Agder Akademis kulturarbeidsforums arbeid, så tar vi da opp helt sentrale temaer. Og i dag kan vi da gå tilbake til begynnelsen, egentlig, av høyere utdanning på Sørlandet i ingeniørsammenheng. Den eldste utdanningen på Sørlandet, det er jo lærerutdanningen. Den går jo tilbake til seminaret på Holt, også her i Aust-Agder, på 1800-tallet, med blant annet Garborg som elev og mange andre spennende. Men ingeniørutdanningen kom senere inn i bildet. Men allikevel så var Sørlandet veldig tidlig ute, og det skyldes da ikke minst det gode arbeid som ble gjort her. Et arbeid som også næringslivet støttet opp om. Så nå spør jeg da deg, Einar Grude, for det første om hvorfor du kom til Sørlandet, og hva du ville på Sørlandet. Ja, jeg kom jo til Sørlandet fordi det var avertert en stilling her som leder av den nye ingeniørutdanningen som skulle være felles for Øst- og Vest-Agder. Og det var en rektorstilling. Jeg tror nok jeg vil si at det interesserte meg at det var en pionerjobb. Jeg visste at det var en teknisk utdanning her i form av teknikerutdanning ved Sørlandets tekniske fagskole. Og den var vel også kanskje en av hovedårsakene til at Sørlandets tekniske skole, som ingeniørutdanningen het den gangen, ble lagt hit til Grimstad. Du kom fra NTH, gjorde du ikke det? Jo, jeg var nok 5 års tid på NTH efter over 20 år i industrien i Trøndelag. Og det var vel kanskje også de siste årene på NTH som gjorde at jeg fikk interesse for ingeniørutdanning her. Var det en fordel å komme fra NTH? Det var det kanskje. Jeg følte at jeg hadde jo selv måttet undervise der. Jeg bestyrte et institutt hvor lederen, professoren, var rektor ved NTH, som det het den gangen. Og fikk jo en del erfaring både fra undervisning og skoleadministrasjon. Men jeg følte nok at med de målsettinger som var for Sørlandets tekniske skole, så hadde jeg kanskje enda mer bruk for erfaring fra næringslivet. Og det har jeg også følt her nede var
uhyre viktig å ha bakgrunn fra næringslivet. Kunne snakke deres språk, forstå deres problemer, og ikke minst søke kontakt dit, som igjen kunne være verdifull i utdanningen her. Hvilket næringsliv var du særlig borte i Trondheimstida? Det var maskinteknisk industri. Jeg jo sivilingeniør på maskinlinjen fra NTH, som det het. Så det var jo den industrien som lå meg nærmest. Det virker som begynnelsen av AID, som det jo ble til etter hvert. Ja. Veien fra før SØTS til SØTS, altså Sørlands teknisk skole, til AID. Det ble nok så planmessig utvikling. Ja, det gjorde for så vidt som at det var jo SB Andersen utvalgets innstilling om teknisk utdanning i 90-årene, heter det vel? Ja, det gjorde det faktisk. Som var en god bakgrunn der, og jeg bestyrte jo SB Andersens institutt mens han var rektor, og mens han delvis da arbeidet i dette utvalget som leder. Derfor hadde jeg interesse for at det skulle bli en høyere utdanning. Det het jo ikke det den gangen, men at det var noe mer enn gymnasieutdanningen, som det het den gangen. Det var vel snakk om tre nivåer egentlig i planleggingen. Altså fagskole, ikke sant? Var det ikke det? Teknisk fagutdanning. Og så var det denne nye mellomutdanningen. Og så hadde du jo sivilingeniørutdanningen. Ja. Og du tog vel sikte på mellomnivå, gjorde du ikke det, med ingeniørutdanningen i regionene? Vi hadde jo fra sentralt hold fått retningslinjer for denne utdanningen. Det var jo slik utdanning i gang ved 10-11 ingeniørskoler i landet før vi kom inn i bildet. Så vi hadde jo et visst mønster på nivå. Men jeg vil gjerne si forbifarten her at her skulle det bli en maskinindustriens høyborg når det gjaldt ingeniørutdanning. Det var fire forskjellige linjer, kan man si, innen maskinteknikken som skulle utdannes i. Det var en kongstanke formodentlig, som ikke minst Verkstedsindustriens Landsforening, som det het den gangen, og Norges Teknisk Naturvitenskapelige Forskningsinstitutt stod bak. Så nå ble det aldri det. Men det er en annen sak. Det er ofte sånn. Ja, men vi fikk i alle fall to, hvorav den ene var ny. Det, maskinkonstruksjon var jo en linje som var kjent fra alderstid. Vi lanserte og startet en maskinproduksjonsteknisk linje. Og den holdt seg til langt ut i 70-årene, ja, til bortimot 80. Var det ikke et paradoks da at du i begynnelsen, i hvert fall når det gjaldt distriktshøyskoleutdanningen her i Grimstad, så måtte du konsentrere deg så mye om teknisk og økonomisk utdanning? Ja, det var jo en følge igjen av SB Andersens utvalgets konklusjon på akkurat hvilke nye studier som var, eller nye utdanninger som var nødvendige i vårt land. Og der var det teknisk økonomi, eller driftsøkonomi snakket man også om. Så det lå jo i den innstillingen som delvis var grunnlag for vårt arbeide her. Jeg husker jo tilbake helt til 63, at i 63 så var det en stor dag. Jeg husker ikke helt om det var i april, jeg tror kanskje det var i april 63.
da det ble tatt en avgjørelse om hvor teknisk utdanning på Sørlandet skulle ligge. Og det var jo to konkurrenter om dette, ikke sant? Det var vel Kristiansand som i utgangspunktet tok målet seg til denne utdanningen. Ja. Og det var jo en gammel plan i Kristiansand, så vidt jeg husker, helt fra slutten av 50-årene, som gikk på at den tekniske utdanningen skulle ligge i Kristiansand. Ja, men så ble det jo da sånn at det ble tatt en avgjørelse i 63, som gikk i favør av Grimstad. Og det var jo før du kom da, for du kom altså i 65. Ja. Men hvordan opplevde du da du kom i 65 at seieren var gått til Grimstad? Og, hvordan var samarbeidet da? Var Kristiansand veldig mollefunken, eller levde de med den avgjørelsen sånn som du så det? Eller kanskje du ikke opplevde noe problemfylt? Nei, jeg opplevde ikke noen problemer her. Det var jo i gang en plankomité på det tidspunktet som forberedte planene for selve byggingen av skolen her. Og der satt det folk fra Vest-Agder, og de jobbet godt og hyggelig sammen med de fra Vest-Agder. Jeg var jo egentlig nærmest konsulent for den plankomiteen inntil jeg selv kom hit til Grimstad i april 66. Men jeg fulgte jo fra oktober 65 samarbeidet der, og det synes jeg gikk finfint. En ser jo ved åpningen av det nye anlegget her i Grimstad, ja. Da møtte jo alle opp som kunne møte opp, hadde jeg sagt da. Ja. Av de som var bestemmende og viktige politiske ja. Landsdelen, og også administrativt, for eksempel fylkesmenn og ja, ja. Så videre. Og de ga jo uttrykk for en veldig unison og god enighet om at dette var et flott prosjekt. Ja. Så det virket jo som det i hvert fall ikke var noe friksjon da. Og det kom jo også gratulasjoner fra Kristiansand og andre steder, som gikk på at dette var veldig heldig for landsdelen. Ja. Og noe som det ble lagt vekt på, det var jo nettopp det du sa her om industrien. Og det det ble lagt lite vekt på, det var jo avstand. Ja. Altså, det virket som om den avstanden, den ble ansett som relativt bagatellmessig avstand i mil mellom Arendal og Kristiansand. Ja. Men i det praktiske arbeidet, du måtte vel forholde deg til en viss grad til distriktshøyskolen i Kristiansand? Det kom vel når vi for alvor gikk i gang med arbeidet med teknisk-økonomisk studium. Da hadde jo distriktshøyskolen hatt sin prøveperiode fra 69. Og vi startet jo en arbeidsgruppe som du var sekretær for. Ja, det stemmer det, faktisk. Ja. Med folk fra Øst- og Vest-Agder, og de arbeidet alle sammen veldig fint mot målet å få en god innstilling om utdanning innen teknisk økonomi av ingeniører. Ja. Jeg har jo klipp her som viser noe av stemningen omkring dette, og de ambisjonene som lå til grunn. Ja. Og blant annet intervju med deg og med Hauge, aha. Halvor Vegard Hauge, og som ja. Var distriktshøyskolens far i Kristiansand. Etter. Og det er tydelig at det var veldig på linje. Ja, ja. Og Hauge, han gir jo uttrykk for at det betyr veldig lite hvor de forskjellige utdanningene ligger. Bare de ligger innenfor det som nå, han brukte jo ikke ordet Agderbyen, men egentlig så er de jo innenfor for det. Ja, det var jo formodentlig en av bakgrunnene for at det ble en felles ingeniørutdanning for de to Agderfylkene. At man ikke så 5 mils avstand som noe vesentlig hinder, og at man kunne trekke på fagmiljø i Kristiansand og i Grimstad til det formålet som man trengte. Og Hauge, som
Ja, han var jo limnolog da, altså han var jo ekspert på ferskvannsforhold, kan du si. Vel. Men han var jo også opptatt av biologi. Ja. Og han trakk jo inn Landvik, ikke sant? Ja. Og han trakk inn Dømmesmoen, og han trakk inn Flødevigen. Ja. Og alt dette som viktige elementer i utbygging av høyere utdanning på Sørlandet. Ja. Det var jo da slik at en så industrielt på det, og spesielt gjorde du det, for hele Sørlandet. Ja. Men hadde Sørlandet mye industri på den tiden? Ja, man kunne ta utgangspunkt faktisk i Grimstad, selv om den kanskje var den minst industrielt utviklede av andre byer her. Den hadde hatt teknisk fagskole, altså teknikerutdanning, siden 1939. Og som følge av det, så var det industribedrifter som Herva Plast, den første plastbåtfabrikk i Norge, ledet av en som hadde sin utdannelse herfra. Vi hadde Igland Industrier, og den har vi jo fremdeles, og landbruksmaskiner og skogsmaskiner og så videre. Nybo hadde en hær av teknikere fra den tekniske fagskolen. Vi hadde Pusnes i Arendal, for å gå inn litt der. Vi hadde jo Falconbridge og Fisk og Verk i Kristiansand. Og andre som kanskje var ikke fullt så kjent, men så hadde vi lenger vest, Mandal, jeg husker ikke om det heter Reberbane eller noe. Jo, det tror jeg. Ja, og i Flekkefjord, helt i Flekkefjord, var det jo en dampkjelbedrift, og den lavet også mange andre ting. Så dette er bare få eksempler på at det var industri. Nå har jeg nevnt svært mye. Maskinteknisk industri. Ja, ja, det er naturlig. Ja. Det var ditt felt, hovedfelt. Ja, men her var jo papirfabrikasjon, som du også vet, og mye annen industri. Skipsbyggeri, får man vel også si, det var i Kristiansand. Og ja, jeg må nok si at jeg reflekterte ikke over om industrien var god nok bakgrunn. Jeg bare tenkte som så, her har vi industrien, nå gjelder det å ta kontakter i bruk. Og jeg dro jo som misjonær rundt, blant annet husker jeg var i Mandal Industriforening og plederte denne skolens tarv, foruten at jeg var mange andre steder. Så det var naturlig å søke kontakt med industrien og få deres medarbeiderskap. Alt ifra at det satt noen derfra i styret, vi hadde jo vårt eget styre til å begynne med, og til at de efter hvert deltok i våre arbeidsutvalg for utvikling av nye studier. Nei, for det er jo stadig når det gjelder nye utdanningsretninger og nye høyskoler i landet, så er det jo spørsmål om, har en et forhold til omgivelsene, blant annet industrien, men også har en fagfolkene? Ja. Og hadde du fagfolkene, eller hvordan fikk du lokket de, om du ikke hadde de? Vi tok jo rett og slett kontakt med dem. Og det, når vi snakker om industrien, så har vi lett for å tenke på prosess eller maskinteknisk industri. Vi hadde jo også en bygnings- og anleggslinje her, og det var jo ganske et stort fagmiljø der, utover i disse to fylkene. Vi hadde elektronikkutdanning, og disse tre hovedlinjene avfødte efter hvert ettårige påbygningsår, hvor vi hadde folk fra industrien med i hvert eneste arbeidsutvalg. Jeg får vel si fra næringslivet.
for å snakke generelt. Men jeg har også lyst til å si at allerede fra starten av, når vi utarbeidet våre undervisningsplaner for opprinnelig da de fire maskintekniske studieretningene, så hadde vi folk fra næringslivet, ikke bare fra Sørlandet, men også fra landet ellers, og fra Norges teknisk naturvitenskapelige forskningsinstitutt også. Så jeg følte at vi hadde et rikt munn av medarbeiderskap i næringsliv, og for så vidt også delvis forskning. Så du lykkes i å hukke inn de nødvendige fagfolkene? Ja, nå hadde jeg jo både fra min tid i næringslivet og på NTH hatt en også god kontakt utover hele landet med næringslivsfolk. Så jeg synes ikke det var vanskelig å finne mennesker som kunne være verdifulle for oss. Men studenter, det var jo ja. Sånn på den tida, tror jeg, at veldig mange norske ingeniørstudenter var i Sverige. Og en gang leste jeg vel noe i retning av at det var bortimot 100 i Sverige. Og det kunne være en 70-80 av de som var potensielle når det gjaldt å studere på Sørlandet. Mm. Så du noe til dette, at vi så å si flagget hjem folk, eller at vi la opp til konkurrerende tilbud som gjorde at de så seg tjent med å studere i Norge, altså fikk du studenter? Det var jo spennende til å begynne med især. For det ble gjort en rask beslutning her i interimstyret for skolen, at vi skulle starte i 1967 allerede. Og da i lokaler som fantes her i byen, på den tekniske fagskolen og på ungdomsskolen. Og den beslutningen kom såpass sent at det ble jo ikke så lett for ungdom utover i de to Agderfylkene og eventuelt lenger ut å oppfatte hva det var for tilbud som var kommet her. Jeg for, som jeg sa i stad, på misjonsreise. Ja. Men vi fikk faktisk 49 av de 50 som vi hadde som målsetting. Fabelaktig. På det første kullet. Mm. Ja. Ja, det var fabelaktig. Ja, ja. Og på samme tid så begynte jo ved distriktshøyskolen i Kristiansand ca. 54 ja. På det første kullet. Og så begynte det jo ingeniørskoler både i Gjøvik og i Ålesund. Mm, ja. Og, enten det var året før eller samme år, husker jeg ikke. Så det var gode tilbud for ungdommen i alle fall. Ja da, og det har jo vist seg siden at Sørlandet er jo attraktivt. Både for fagfolk og ja. For studenter. Ja da. Så det startet en fin trend, kan du si. Ja. Veldig tidlig. Ja da. Men du måtte vel ha bygninger? Ja, til å begynne med, det første året greide vi oss da med forhåndværende lokaler. Men i 1968 sto dette bygget klart til å ta imot fire kull. På maskinproduksjon, maskinkonstruksjon, elektronikk og bygg- og anleggsteknikk. Og der tok vi opp da, ja, det var vel 120 studenter kanskje. Jeg husker ikke tallet så nøye nå. Men det var vel egentlig meningen å innvie bygget før, var det ikke det? Altså selve innvielsen av bygget. Skjedde vel 2,5 år etter ja. At bygget stod ferdig? Ja da, for det var jo slett ikke ferdig her sånn. Det var ferdig til å ta imot folk, og så ble det bygd ferdig. Især det ytre da, naturligvis. Så
Nei, det skulle jo utstyres selvfølgelig. Ja da, det, utstyret var jo på plass så langt som vi behøvde det til starten. Det var 15. august 1968. Hvor mye kom bygget på med utstyr? Ja, jeg har jo nylig fått noen tall her. Jeg husker at selve bygningen kostet 7,5 millioner, og det var jo ganske rimelig, selv til den tiden å være. Men det kom jo etter hvert en 4-5 millioner, og etter hvert 6-7 millioner i utstyr. Og det var alltid fra møbler selvfølgelig, og til laboratorieutstyr, testemaskiner og alt det som trengtes for en høyverdig utdanning. Det var jo kontroversielt, dette med forskning. Du kom jo fra et forskningsmiljø ved NTH, ja. Og du var altså til og med da relatert veldig sterkt til S.P. Andersen, eller hans avdelinger. Ja. Ja. Og det var vel litt av et dilemma, at, sånn som det også var for Hauge, at det nasjonale miljø og planlegging og Ottosen-komiteen for eksempel, ja, altså videreutdanningskomiteen, som hadde så stor betydning når det gjaldt utviklingen av den regionale høyere utdanningen, ja, at de nærmest nok så kategorisk sa at forskning ikke var aktuelt ved distriktshøyskoler og det som ble ingeniørhøyskoler. Men aksepterte du det? Eller aksepterte Hauge det? For meg var ikke det egentlig noen aktuell problemstilling, det du sier der. Fordi ved et samarbeid med næringslivet, så ville man få oppgaver, for det hadde jeg jo erfart fra NTH, og det fikk vi jo også for så vidt temmelig snart. Oppgaver som man kan si ikke var høytidelig forskning, men det var forskning og utvikling, FoU som vi jo kaller det, til støtte for oppgaver som man kunne gi for eksempel avgangsstudentene. Det var oppgaver som var naturlig å ta inn, fordi vi hadde jo utstyr, vi hadde materialprøvningsmaskiner av mange forskjellige typer, både for maskinavdeling, for bygg- og anleggsavdeling, og vi hadde også for elektroavdelingen utstyr som næringslivet hadde bruk for. Og der ble det nok så raskt spurt om ikke vi kunne gjøre ditt og datt. Jeg husker at en av våre elektrolektorer, han fikk nok så snart en oppgave for den bedriften her som lager nå både kjølekonteinere og kjølemaskiner, snømaskiner til og med. En ganske stor og omfattende oppgave innen måleteknikk og regulering. Det var jo han som elektronikkingeniør veldig godt kompetent til, og han fikk jo da andre med seg, og laboratorieutstyr hadde vi. Så det kom gradvis, og jeg kan også huske på maskinavdelingen, da var det jo naturlig for meg, jeg husket jo hvilke oppgaver, forskningsoppgaver vi hadde på maskinteknisk fabrikkdrift og verktøymaskiner, som instituttet het, som jeg bestyrte. Og vi fikk tak i underleveranser, kan vi si, til forskningsoppgaver som foregikk der oppe. Sånn at vi fikk trening i målemetodikk hos det personale som var her, både laboratorieingeniører og lektorer selvfølgelig. Og det, kan man si, var jo en gradvis innføring i forskning. Ja, Hauge, han aksepterte jo aldri dette at vi ikke skulle drive forskning i distriktshøyskolene. Eller i de regionale høyskolene for så vidt, men særlig distriktshøyskolen. Og han hadde jo også sans for dette praktiske forskningsaspektet som ble forfulgt ved ingeniørhøyskolen her. Men det har jo hele tiden vært det store
stridsspørsmålet i utgangspunktet som egentlig ble nokså forsonende for samarbeid mellom universiteter og høyskoler i Norge, at den aksepterte forskning ved de regionale høyskolene. Og det betyr jo også forferdelig mye for å beholde personalet og tiltrekke seg dyktig personale. Men det jeg kunne ha lyst til å spørre deg om nå, det er ingeniørens rolle. Er ingeniører så viktige? Er det ikke andre beregnere av planer og utvikling som kan erstatte ingeniøren? Eller er ingeniøren absolutt essensiell? Ingeniøren er nødvendig i et moderne samfunn, akkurat som mange, mange andre fag er. Og jeg kan ikke se at ingeniøren er noe stort og lysende i forhold til alle andre. Ingeniøren fungerer i grunn best når han har evne til å arbeide tverrfaglig med mennesker innen de myke yrker. Og da har jeg lyst til å si at jeg tror at jeg vil formulere mitt syn på ingeniøren som teknologen med samfunnsansvar. Til det trengs det en del kunnskaper utenom det tekniske. Og vi startet meget tidlig her med frivillige kurs innen psykologi, innen arbeidsfysiologi. Økonomi hadde vi også, arbeidsledelse hadde vi, og enda flere. Og ingeniøren som individ og gruppedeltager var også en term som vi brukte, fordi det var ikke bare å forstå seg selv, men selvfølgelig å forstå andre og kunne samarbeide med andre. Alt dette kan vel si besvare ditt spørsmål med at ingeniøren, han er en av mange, mange andre profesjonister som arbeider best ved å kunne samarbeide med dem, og med politikere og med andre. Ja, for min egen del så startet jeg jo mitt levnedsløp i arbeidslivet ved Kristiansands Mekaniske Verksted og Aluminiumsbåter AS. Jaha. Så jeg fikk jo veldig sans for ingeniørene. Jaha. Og der er jo skrekkenjagende eksempler i landet på hva som kunne gå galt hvis ingeniørene ikke hadde kommet på banen. Ja. Så det er helt klart. Men til slutt, har du tankene om fremtiden for ingeniørutdanningen på Sørlandet? Kan vi hevde oss? Ja, selvfølgelig kan vi hevde oss her på Sørlandet. Vi har et veldig godt grunnlag i det allsidige fagmiljø som finnes her på HIA. Og nettopp dette tverrfaglige miljøet tror jeg er et must for fremtidens ingeniørutdanning her. Jeg vil kanskje si at det som vel er viktigst, tror jeg, er helhetstenkning for også ingeniørene. Jeg tror også at innen den helhetstenkningen ikke bare er faglige områder, men det er også etikken som er viktig. Jeg skulle ønske at den fremtidige ingeniørutdanning også arbeider intenst med etiske spørsmål. Vi ser at
Det var nevnt av professor Hans Grelland her i 17. mai-talen hans i Grimstad. Noe om grådighetskulturen som var i Norge for tiden. Og det er jo et etisk spørsmål som må tas opp lenge før ingeniørutdanning, naturligvis. Men som må ses i helhetsperspektivet. Det å kunne dele med hverandre, det å kunne fordele, det å kunne for eksempel vise nestekjærlighet, vise litt omsorg for hverandre. Det er viktige ting som også ingeniøren må ta med seg. Vi kan si også at miljø, det er å ta hensyn til hverandre, og det må i høyeste grad ingeniøren arbeide med. Det er ikke bare bygge- og anleggsingeniøren, men hver eneste en for det interne miljø i bedriften, for eksempel, som man arbeider i. Hvor viktig er ikke det at ingeniøren tar hensyn til det og skjønner hva som er best for de menneskene som arbeider der? Hjertelig takk skal du ha, Einar Gaude. Okay.